Billetten koster ingenting på denne trikken her, og alle passasjerer får en liten kake der. For trikkenfører Syversen, han er en vennlig mann, som gjerne vil at alle er som han. Det går med full musikk og sang, musikk og sang, og reisen vår er ikke lang. Ikke lang. Det går til Kardemomme bru, Kardemomme bru. Der stanser trikken for å snu. Vil du kjøre med tilbake, kan du bare gå opp her, for vi har sitteplass på taket. Der er fint i vakkert vær, man blir så glad når trikken går. Hurra, hurra for trikken!